Jeg skal inn på antikkvarehuset i Sandegata i Oslo og sjekke om det er noen kule ting her. Bli med! Her skal selvfølgelig jeg inn. Jeg som ikke visste at det var klær her engang. Ja, den eneste ulempen med å handle i gamle butikker er at man blir sendt litt sånn gammel ut. Gjør man det? Det er bare meg. Jeg har funnet super mye fint. Her er det en 50-talls lysblå kjole, en 70-talls kjole, som er jo superhot med 70-tallet om dag. Kjole fra Marlene Birger, og denne semskede jakken her, som egentlig er litt støgg i formen, men semsket mykt skinn er vanskelig å finne. Så den kan jeg gjøre til et skjørt. 70-tallet, here I come! Nå krysser jeg fingrene for at det er slengbukser inni her, please. Se at det er slengbukser. Det var skjørt. Ja, ja. Funt masse fint. Stikk innom eller følg mine handleturer her på Snipchat. Det kan også være lurt å se etter blondeduker og stoffer sånn, hvis du skal sy noe til en blå eller en brødkjole. For eksempel dette her. Marmorlampe. Blonder i metervære vintersblonder. Hvem som jobber her? Hvordan er det å jobbe her egentlig? Unnskyld? Jeg er hjemme fra shopping, og nå kan du få se hva jeg har kjøpt og hva jeg skal gjøre med de forskjellige tingene. Marmorlampe skal få moderne lampeskjerm, det skal bli et semsket skjørt, og kjole skal få nye skuldre. Følg med på jennyskavlan.com.